Da er klokka blitt 3 minutter over, så da tenker jeg at vi setter i gang. Hjertelig velkommen til webinaret «Hvordan kan økt fokus på livshistorien bidra til at du gir bedre omsorg?» Jeg heter Marte Tverbakk Kjerransen og har jobbet med min memoria i 5 år. Jeg har den glede av å være vert i dag. Og under dagens webinar så skal vi først få høre Johanne, som er gründeren bak min memoria, fortelle litt om hvordan behov hun så for nettopp det at man skal ha kjennskap til de man gir omsorg for gjennom livshistorien. Etterfulgt av at hun, Elise, som er produktansvarlig for min memoria, forteller dere litt om produktet, hvordan utfordringer vi så i starten når vi lanserte det. Og så har vi jo nå i februar lansert en ny versjon av min memoria som hun vil vise dere fram. Og til slutt skal vi få høre litt brukererfaringer fra Sølvi, som er demenskoordinator og prosjektansvarlig for min memoria i Bjørnafjorden kommune. Hvor vi da skal ha en fin samtale om hvordan vårt samarbeid har vært med det å få i gang min memoria. Og så skal vi bruke de svarene deres til å ha en diskusjon til slutt rundt dette med arbeid med livshistorien. Men temaet for dagens webinar er jo som sagt livshistorie og arbeid med dem. Dette er et tema som har fått mer fokus de siste årene. Hvis vi ser 10-15 år tilbake i tid, så var omsorgskulturen preget av et medisinsk fokus. Det var fokus på oppgaver og de medisinske behovene. Og dette er noe som har gått i en kraftig endring de siste årene. Og hvis vi ser 3-5 år, eller de siste 3-5 årene, så kan vi se at det er en spesiell endring. Og eller den nye helsereformen Leve hele livet har vært en stor pådragsgiver til at vi har mer fokus på det å se hele mennesket. I dag så er begrepet personsentrert omsorg blitt et kjent begrep. Vi skal ikke lenger legg hovedvekta på de medisinske behovene. Vi skal se hele mennesket når vi gir omsorg. Og livshistorien har derfor blitt et helt vesentlig verktøy for å kunne praktisere dette. Og med det så skal jeg straks gi ordet videre til min kollega og gründeren av min memoria. I 2013 så hun et behov for at livshistorien må være mer tilgjengelig, enklere å bruke og mer levende, både for de pårørende og de ansatte. Hun så viktigheten av at ansatte har god kjennskap til hvem han bestefar er og hva han liker. For hva liker egentlig han bestefar å snakke om? Vær så god, Johanne. Sånn. Hei, jeg heter Johanne Viksås og er gründeren av min memoria. Og jeg tenkte å fortelle dere litt nærmere om historien bak min memoria, som startet for 8 år siden, og hvordan denne ideen kom til. Dette var min bestefar, han Herman. Han var en veldig sosial person som var glad i familien sin, han var aktiv, og han likte veldig godt å være på kaféen. Han bodde hjemme til han var 96 år, men etter hvert så ble han mer avhengig av oss i familien til å kunne komme seg ut. Vi var da mye sammen med han.
Og i en periode så var vi på kafé med han nesten hver eneste dag. Og det var noe som han likte veldig godt. Han likte å fortelle oss historier. Historier fra gamle dager, fra hvordan han møtte bestemor. Fra den tida da han spilte fotball. Hvordan det var under krigen, om jobb, familie og venner. Men da jeg flyttet for å studere, så ble det mer utfordrende å holde den kontakten med han over telefonen. Det var vanskeligere å starte samtaler og komme på nye ting å snakke om. Så det endte opp med at jeg ringte han på søndager, for da visste jeg at jeg kunne spørre han om både lottoen som var på lørdag og tippekampene som var på søndager, og da spør han om hva ble resultatene og hvordan det gikk. Men lillesøstra mi fortsatte å dra på kafé med han nesten hver dag. Men etter en stund så begynte hun å sende meg melding der hun spurte om jeg hadde noen tips til hva hun kunne spørre han om for å få satt i gang samtalen. Og da endte det opp med at jeg skrev ned stikkord på mobilen med historier som han fortalte. Og samtaleemner som vi visste at han likte å snakke om. Som vi da kunne spørre han om. Og her er noen av de stikkordene som jeg skrev ned i 2014. Og da kunne jeg spørre han hva var det egentlig som skjedde i 1937. Og han kunne snakke i timesvis om da han møtte Hedda, som var min bestemor. Og samtidig så kunne også den historien ende opp med å handle om noe helt annet. For eksempel om da han knakk skien, eller om han Tore og han Arne, og naboen til han Tore, og søskenbarnet til han Arne, og så videre. Så det handler egentlig bare om det å få satt i gang samtalen og ha et utgangspunkt. Jeg kunne spørre han om da han ble nordnorsk mester i fotball i 1938, og hvordan de kom seg til kampen. Hva resultatet ble, hvordan været var den dagen, for han husker alt. Og dette var også samtaler som vi visste at han likte å snakke om, og som ga han glede og stolthet. Og han kunne snakke lenge om de ulike historiene som både var artig for oss og for han. Men da han ble 96 år, så fikk han lungebetennelse, som gjorde at han ble veldig dårlig og han måtte på sykehjem. Og her gikk han fra å da være en veldig sosial person til å bli ensom og isolert, og han fikk dødsangst. Da han følte at det var ingen som kjente han, og han kjente heller ingen. Og vi var innom han hver eneste dag fordi vi hadde så dårlig samvittighet. Og det var da veldig tungt for både oss og for han. Og en kveld jeg var innom, da hadde han angst. Og jeg spurte en ansatt om å kunne snakke litt med han. Og jeg sa til å spørre han om fotball og krigen. Og da jeg kom tilbake dagen etterpå, så sa han at han hadde ikke sovet så godt på mange måneder. Fordi den snille sykepleieren satt og snakket med han. Helt til at han bare sovna av seg selv. Og da så jeg hvor viktig det var at vi som kjenner personen kan formidle dette videre og fortelle hva de liker, hvordan interesser de har, hva som kan bidra til gode samtaler, sånn at de ansatte enklere kan skape en relasjon og trygghet, og at vi som pårørende da kan være en ressurs. Og på sykehjemmet så ble de bedre kjent med han, og han følte seg mer trygg etter hvert. Og det var der ideen om min memoria ble til. Det er en løsning der man kan få digitalisert akkurat disse tingene. Det som betyr noe for den enkelte. Og når de ansatte visste at han hadde en stor interesse for fotball, så endret det mye for han og for dem. Og det endte også opp med at de gjorde noe så enkelt som å sette på radioen på søndager, sånn at han fikk høre på fotballsendingene og på tippeligaen. Og han hadde samtaler med de ansatte om fotball og hvordan akkurat det var da han var ung. For det å bevare livshistorien og alt man har gjort i livet, og alt man har opplevd og oppnådd, det er viktig. Og når det da er mennesker som har utfordringer med å formidle sin egen historie, så er det enda viktigere at andre rundt kan hjelpe med å vareta den historien på enklest mulig måte, sånn at man får et verdig liv. Og livshistorien, det handler jo ikke bare om en person isolert sett, men også minner med mennesker man har eller har hatt i livet. Og alle som vi har møtt gjennom årene, som vi har skapt en relasjon til, og de er viktige for oss og for våres historie. Og bilder som dette kan vekke tusenvis av minner, og det kan være like viktig som livshistorien på et papir.
Det kan da være knyttet til menneskene som er der, klærne de hadde på seg eller gjenstander. Man kan stille mange spørsmål når man får se et sånn her bilde. Og for eksempel så kunne jeg eller de ansatte da spørre om bestefar hva som skjedde akkurat denne dagen. Hvor de skulle, hvor de hadde vært og hvorfor det bildet ble tatt. Og for oss og for de ansatte så var det helt avgjørende at de fikk den enkle informasjonen. Bare så enkelt som det at han likte å snakke om fotball og krigen. Og for å skape, eller for å kunne skape de meningsfulle hverdagene og tilrettelagte aktiviteter for hver enkelt beboer, også for min bestefar, så er man da avhengig av å vite hva som er viktig for den enkelte. Og dette innebærer jo da å vite hva de har oppnådd og opplevd i livet, og hva som er viktig for dem, og hvordan interesser den enkelte har. Og det må da gjøres enkelt. Enkelt for både pårørende og for ansatte å kunne bruke det. Og min mor hadde startet for 8 år siden med en idé som var basert på min bestefar og de behovene vi hadde. Og dette var da starten på reisen til et produkt som nå er et omsorgsverktøy som kommunene tar inn i sin tjeneste. Der de skal se hele mennesket og ivareta identiteten og integriteten til hvert enkelt menneske. Og før jeg gir ordet videre til min kollega H. Elise, som skal fortelle dere mer om min memoria og vise en demo av løsningen, så tenkte jeg å avslutte med å vise dere et klipp fra da min memoria ble testet for første gang på et sykehjem i 2014. Og det var akkurat sånne her tilbakemeldinger som var grunn til at vi ønsker å fortsette reisen med min memoria. Ja, da skal jeg gå over her og dele skjermen. Jeg ble jo med på min memoria sammen med Johanne i 2015, og har hatt egentlig ansvar for produktutvikling siden da. Og i dag så skal jeg fortelle litt om de behovene og gevinstene vi har sett gjennom årene, og noen av de erfaringene vi har gjort oss med løsninger siden den gang. Da den første demoversjonen viste seg å fungere veldig godt, så begynte vi tidlig å utvikle en ny versjon som skulle erstatte den gamle, som skulle gjøres tilgjengelig da for flere sykehjem. Etter flere måneder med utvikling så ble den første versjonen lansert i februar i 2016, men vi opplevde ganske fort at markedet og omsorgskulturen kanskje ikke var helt klar for min memoria, og vi ble møtt på en ganske annen måte enn det vi blir i dag. Digitaliseringen hadde ikke kommet så langt som i dag. Det var ganske stor forskjell, selv om det ikke er så mange år siden
Mange helsepersonell vegrer seg for å ta i bruk nye digitale løsninger, og mange steder så hadde de for eksempel bare postadresse til pårørende, og nesten ingen sykehjem hadde trådløst nett. Nesten alle vi snakket med kartla livshistorien til beboerne allerede, men de gjorde det på papirskjema som sjelden ble oppdatert eller brukt etter første utfylling. Og de kjente ofte til begreper og verktøy rundt personsentrert omsorg, men det var ikke så tydelig hvorfor det var viktig eller hvordan det skulle praktiseres i hverdagen. Derfor var det ikke nødvendigvis åpenbart heller hvordan de skulle ta i bruk mine moria på de ulike institusjonene. Vi møtte en del skepsis blant helsepersonell som vi ikke møtte nå lenger egentlig. Som Martin nevnte innledningsvis, så var det jo lenge mest fokus på medisinsk omsorg og oppgaver, og mange ansatte opplevde at de allerede hadde veldig mange arbeidsoppgaver som de skulle gjøre, samtidig som det på den siden kom stadig nye digitale løsninger for effektivisering som de måtte lære seg. Livshistorie og personsentrert omsorg ble ofte sett på som noe ekstra som de måtte finne tid til i tillegg til alle de arbeidsoppgavene de hadde fra før. De fleste forstod veldig klart behovet som blant annet Johanne beskrev, men de så ikke helt hvorfor dette var noe for helsepersonell. For min mor ble tidlig sett på som noe pårørende kunne bruke for å ha det mer koselig på besøk, og ikke nødvendigvis at det kunne være en støtte i omsorgsarbeidet. Det var også mange som var redd for at pårørende ville stille krav til at min mor og livshistorien skulle brukes når den ble fylt ut her. Og på noen sykehjem så ble jeg også bedt om å ikke fortell pårørende at man kunne, at det var mulighet for å sende hilsene og meldinger i min memoria. For de var bekymret for at pårørende skulle forvente å få noe der. Noen steder så brukte også sykehjemmene å dele bilder i Facebook-grupper, og på Messenger, SMS og e-post og så videre. Så den forståelsen for personvern og viktigheten av trygge digitale kommunikasjonskanaler, den var ganske langt unna der den er i dag. Derfor ble min mor ofte stilt opp imot disse løsningene og sammenlignet. Vi møtte jo likevel mange positive ildsjeler som så potensialet. Veldig mange som jobbet rundt omkring hadde allerede opplevd den store gevinsten det kan gi og kjenne bakgrunnen og interessene til beboerne sine. Men det opplevde at det var vanskelig å overføre denne kunnskapen til kollegaene sine, og at det kanskje var vanskelig å dokumentere det på en god måte. Mange sa at de lærte mange nye historier om beboerne først i begravelsen til beboerne, og at de skulle ønske at de kunne få vite om dette mye tidligere. Andre hadde ønsket seg en måte de kunne dele fine øyeblikk med pårørende på, og de så fort at dette var en mulighet for å gjøre dette på en enkel og standardisert og lavterskel måte. De så også at dette kunne bidra til et bedre og tettere samarbeid med de pårørende, som jo er en veldig viktig ressurs når man skal praktisere personsentrert omsorg, fordi det ofte er pårørende som kjenner personen best, spesielt i de tilfellene der personen selv ikke har mulighet til å uttrykke identiteten sin så tydelig lenger. For å få de som var skeptiske også med oss på laget her, så måtte vi bane veien og prøve å feile mye sammen med disse ildsjelene. Og vi så ganske fort at det var behov for kompetanseheving, rutiner og tydeligere forankring, og ikke bare en opplæring i hvordan man brukte appen. Etter det så begynte vi ganske raskt å oppleve at min mor hadde veldig gode resultater og store effekter for både personal og beboere. Helt siden starten og til og med under testinga så har vi fått tilbakemeldinger om at min mor er et verktøy som er veldig godt i forbindelse med uro, og at det skaper godt humør og trivsel og til hørighet for beboerne. Som Marisol fra Kulatoppen omsorgssenter har sagt, så er det et godt verktøy for de som jobber med personer med demens, og de bruker det mye til forebygging av uro, men de bruker det også under uro for å avverge. Vi har også fått en historie om en beboer som fikk vaskulær demens, og som ikke hadde hatt kontakt, eller ønsket å ha kontakt med datteren sin etter at sykdommen inntraff. En ansatt på sykehjemmet fortalte denne beboeren om min mor, og at det var datteren hennes som hadde lagt inn de bildene de så i profilen hennes. Etter at de hadde sett gjennom det, så ønsket han selv å ringe datteren sin for å fortelle om den fine stunden som de hadde hatt, og for å takke for den jobben hun hadde gjort. Og datteren hennes sa at dette var første gang han hadde ringt henne etter at han
etter at han fikk sykdommen, så det betydde veldig mye for begge to. Vi har også fått høre historier om inkludering, for eksempel om Arne fra Listeheimen som opplevde at han fikk ta større del i familien sin hverdag. At det var nesten som å få være med selv da de reiste på ferie til Holland, fordi familien delte bilder fra turen underveis på turen. Historier og øyeblikk som disse har vi fått mange av opp gjennom årene. Og når vi skulle sette i gang med utvikling av en helt ny versjon av Min Memoria i fjor, så hadde vi en grundig gjennomgang av hele løsningen, da vi så på hva som fungerer bra, hva som kan forbedres, og hva som mangler og hva brukerne ønsker seg. Det vi oppdaget var at konseptet bak ikke har forandret seg så mye, og behovene er ganske like, selv om digitalisering og omsorgskultur har forandret seg veldig mye de siste 6 årene. Selve Min Memoria-løsningen er fortsatt ikke så ulik som den var på de aller første skissene som Johanne tegnet. Det handler om å vise hvem personen er, og hva som er viktig for dem. Og måten vi forteller dette på i en beboers memoria-profil, den forblir ganske lik. Selv om kultur, kompetanse, rutiner og forankring og innføring hele veien har vært i stor utvikling. Den aller største forandringen vi merket siden 2016, det er at behovet for en sosial og digital kommunikasjonskanal med pårørende, den som ansatte var veldig redd for i 2016, nesten har blitt det sterkeste behovet og en av de aller viktigste delene av Min Memoria. Vi lanserte helt ny versjon av Min Memoria for ca. 1 måned siden, nesten nøyaktig 6 år etter den forrige, og den har vært i bruk i 1 måned nå. Vi har allerede fått mange fine tilbakemeldinger på den, og vi gleder oss veldig til å både vise den fram nå og til å komme i gang med en ny løsning hos nye kunder i fremtiden. Da skal jeg bare bytte vindu her, så skal dere få se en demo av løsningen. Da tror jeg at dere ser skjermen min. Det ser i hvert fall sånn ut her. Så får jeg bare noen si fra hvis dere ikke ser det. Vi ser. Ja, bra. Når helsepersonell logger inn i Min Memoria, så vil de få en fin oversikt over alle beboerne eller brukerne som har en profil her og som de jobber med. Det er enkelt å gå inn og ut av de ulike profilene. Så for de fleste avdelingene så holder de med 1 eller 2 nettbrett som de bruker Min Memoria på. De ansatte. Når pårørende selv logger inn i Min Memoria, så vil de kun se den beboeren som de har en relasjon til. De vil altså ikke se de andre som bor på avdelingen, som vi gjør her på denne demoavdelingen. Hvis vi går inn på en profil, så får vi først en forside. Her får du et kjapt innblikk i hvem personen er. Her kan du lese en kort introduksjon om personen. For eksempel om Karsten her, som er gift med Liv, og som har 2 barn og 2 barnebarn. Vi får også vite litt om interessene hans, som gir oss et godt utgangspunkt for samtaletema eller aktivitet. Han er for eksempel interessert i friluftsliv, sjøliv og jakt, så han vil nok sette pris på å få være utendørs, for eksempel. Og siden han liker jakt, så har han sikkert et ekstra godt forhold til den fargerike høsten også. Han liker å følge med på Dagsrevyen. Så det kan være et fint tiltak å sørge for at dette blir gjort inne på rommet hans hver kveld, at han får sett og følt med på det som rør seg i verden. Hvis vi går videre til relasjonene hans, så kan vi her bli bedre kjent med de som er viktige for Karsten. Her finner vi blant annet jaktkompisen hans og bestevenn, han Lino. Han har nok et nært forhold til han. Det vil sikkert ikke være vanskelig å be hvis avdelingen for eksempel får besøk av en besøkshund. Og hvis han begynner å snakke om eller å savne Liv, som er kona hans, så kan man gå inn her og lese litt om hvem hun er og hvordan minner vi er sammen. Her kan man for eksempel spørre om Karsten hvordan det var for Liv å bli gardskjerring når de gifta seg, og hun flytta inn og begynte å ta seg av dyrene på gården. Eller du kan spørre kanskje hvem av de som er best til å danse, siden de har vært og danset mye sammen.
Da kan Karsten fort holde praten i gang ganske lenge. Når det kommer til livshistorie, så er det en del som er ganske fri. Vi vet jo at et standard livshistorieskjema ikke vil passe for alle, så den delen her er like unik i hver profil som hovedpersonen selv. Og for å vise noen eksempler fra livshistorien, så skal vi gå inn på Herman sin profil, som var bestefaren til Johanne. Her vil vi finne igjen noen av de notatene som Johanne hadde skrevet på mobilen sin inne i profilen. Og da er de like lett tilgjengelige for dere som jobber på sykehjem, som for Johanne og hennes familie. Her kan vi for eksempel lese at han fikk tilbud om å dra til Moss for å spille fotball. At han har vært Nord-Norgesmester i fotball. Og at han brukte å reise til Tverlandet for å gå på dans. Her er det også skrevet en egen historie om den nordnorsk mesterskapskampen, som betydde veldig mye for han, fordi det var en veldig stor stolthet knyttet til at de vant den kampen og tok kampen om Nord-Norge. Et veldig populært virkemiddel i min memoria, det er bilder. Som Johanne fortalte litt om innledningsvis, så kunne et bilde være kilden til veldig mange gode samtaler. Og i min memoria så kan man dele både gamle og nye bilder i profilen, at det er artig hva som er relevant og interessant for personen. Mange av de gamle bildene her i svart og hvitt, det er sånne som er på størrelse med et bankkort originalt. Men hvis man tar et bilde av bildet med mobilen, så får man veldig god kvalitet på det. Og da får man jo forstørret det veldig opp også. Legger man til bildetekst, sånn at det er lett for de som ser på bilder sammen med Karsten og ser kanskje hvem som er på bildene og hvordan situasjonen det er. Og da får man med en gang mye å prate om. For bilder de kan vekke veldig mange minner. En livshistorie den stopper jo ikke når man får en plass på et sykehjem eller når man lager en profil som denne. Den fortsetter å gå. Og i gjesteboka så kan man dele mer av det som skjer i hverdagen. Her kan man enkelt dele bilder eller videosnutter av det som skjer på sykehjemmet. Man kan dele aktiviteter, og pårørende kan dele ting som de gjør eller sende hilsen til sin kjære. Man kan respondere på det som legges ut. Man kan for eksempel, hvis jeg som pårørende synes det er fint å se at disse to her sitter sammen, så kan jeg like det, og så kan jeg legge igjen et svar, for eksempel at dette var et fint bilde. Jeg skal bort skrive feilene også. Sånn. Og da får man en veldig fin dialog med pårørende og et veldig fint samarbeid. Og de vil føle seg mer inkludert og oppdatert i hverdagen. Vi har jo hørt eksempler fra mange om at de ansatte føler seg mistenkeliggjort når pårørende kommer på jobb. Kanskje de spør, har han bestefar sittet sånn her i stolen hele dagen og ikke gjort noen ting? Hvis du spør han bestefar selv, så vil han si ja, det har jeg gjort. Og den ansatte som er på jobb vet kanskje ikke at han bestefar har vært på konsert eller hatt besøk av en besøkshund tidligere på dagen og egentlig hatt en veldig fin dag. Da her får man muligheten til å dele mer av det fine som skjer i hverdagen, sånn at pårørende alltid er oppdatert og inkludert og får et mer riktig bilde av hva som faktisk skjer på sykehjemmet. For å få den fine dialogen og det fine samarbeidet med pårørende, så må de få tilgang til min memoria. Og her har digitaliseringen heldigvis kommet veldig langt siden 2015-16, den tiden mange sykehjem bare hadde postadressen til pårørende. Nå kan man invitere pårørende inn. De fleste har et mobilnummer, eller kanskje e-postadresse til pårørende. Da kan man invitere dem inn. Da kan man skrive inn navn på pårørende og invitere dem inn, og så kan de delta i utfylling av profilen og være med og se og respondere på det som legges ut i gjesteboka. Når pårørende får en invitasjon, så kan de selv opprette en brukerkonto og logge inn, og så får de tilgang til profilen.
Når en ny avdeling satt i gang med min memoria, så gjør de det typisk sånn at de starter med å legge inn den informasjonen de har fra livshistoriekartleggingsskjema. Og så går de inn her og inviterer inn pårørende. Og så kan pårørende ta utfyllinga videre. Det er også noen som gjør hele utfyllinga selv, men for de fleste så er pårørende sitt bidrag viktig. Og jo flere som bidrar, jo mer fargerik og levende og godt utfylt blir rotteprofilen. Det vi ser her, det er jo nettleserversjonen av min memoria. Den kan brukes på nettbrett, mobil, PC. Så lenge man har en nettleser, så kan man gå inn på siden. Og her kan man jo da redigere profilen og gjøre endringer i forside, livshistorie, bilder, relasjoner og så videre. Og tilgangsstyring selvfølgelig. I tillegg til denne webversjonen så har vi en app, en visningsapp, som kan lastes ned til nettbrett og mobil. Denne er tilpasset å bruke sammen med beboerne, og er derfor helt fri for redigerings- og slettingsknapper. Det gjør at den er helt trygg å bruke, også for beboeren selv. Hvis det er noen som ønsker å holde nettbrettet, eller bla selv, eller ta på bildene, så kan de gjøre det uten fare for at noe skal bli ødelagt eller slettet i selve profilen. Man kan fortsatt bruke gjesteboka i denne visningsappen også, så for de fleste ansatte som bruker min memoria, så er denne appen det eneste arbeidsverktøyet de trenger. Kan lastes ned på alle iPad og iPhone og Android og det som er. Det var det. Det var en gjennomgang av min memoria. Hvordan det virker. Tusen takk, Elise. Da skal vi gå videre. Og som Elise har vært inne på, så er det jo stor utvikling på mange fronter. Og Johanne, hun så viktigheten av at både ansatte og familien har gode samtaletema lett tilgjengelig for å kunne møte bestefaren sine behov best mulig. Og med det så ble livshistorien digitalisert. Omsorgskulturen er i endring, som vi har vært inne på. Ikke bare med at vi bytter fokus fra det medisinske til å se mennesket bak sykdommen, men også med det at vi nå bruker flere digitale verktøy. Velferdsteknologi har blitt noe alle innen helse og omsorg kjenner til i en eller annen grad. Og kommunene benytter seg av det i større og større grad. Hovedfokuset de siste årene, og spesielt under starten av det å begynne å bruke velferdsteknologi, har vært teknologi som for eksempel trygghetsalarm, GPS eller sykesignalanlegg. Men nå så er vi i utvikling, og min memoria er blitt noe man har mer plass til og ser større behov for. I dag så er min memoria en av Wilmer sine løsninger. Og det vi i Wilmer har fokus på er sosial velferdsteknologi. Det at vi skal ha fokus på mennesket og de sosiale behovene våre. Og at teknologien skal bidra til flere gode øyeblikk, mer aktivitet, og at det skal være et personsentrert fokus. Og hvis, vi har jo flere løsninger, sånn at hvis noen har lyst å vite mer om noen av de andre løsningene, så skal det ligge ute i chatten nå en link som dere kan registrere dere på for å få mer informasjon om enten alle eller noen løsninger. Men grunnmuren i det hele er jo min memoria med livshistorien for å kunne ha et personsentrert fokus. Det at vi vet hvem personen er, hva de liker,
for å kunne skape individtilpasset aktivitet og meningsfylte dager. Det vi ser nå er at flere kommuner er klar for dette, som sagt, og at man har et økt fokus både gjennom Leve hele livet, men også i forbindelse med andre satsningsområder til å gå i gang med personsentrerte aktiviteter og velferdsteknologi. Det som er kult, etter min mening, med det at vi digitaliseres mer og får mer fokus på hva som er viktig for oss, det at vi ser at kommunene også i denne perioden har blitt mer nytenkende. Mange kommuner går i gang med teknologi, og så kommer vi som leverandør og sier at her kan vi løse et behov, men så ser kommunene en annen måte å bruke teknologien for å løse et behov vi for eksempel ikke har satset mest på. Og en av disse kommunene er Bjørnafjorden, som vi er så utrolig heldige å ha et samarbeid med. I 2020 startet de en pilot med Min Memoria, som første kommune som tenkte at dette er en løsning vi vil bruke til hjemmeboende brukere av demensomsorgen. Piloten den ble en suksess, og i 2021 vant de Huskeprisen for satsningen, og gevinstene fra piloten kom med i den nyeste gevinstrealiseringsrapporten for Nasjonalt velferdsteknologiprogram. Og nå, Sølvi, nå er det din tur. Nå skal vi snakke litt om hvordan denne reisen har vært så langt, og hva suksesskriteriene har vært, og mulige utfordringer og diverse. Så velkommen! Du må ta og skru på mikrofon. Nå kan du skru den på. Der. Jeg så ut som det var dere som styrte den, så jeg har ikke rørt den hos meg. Men da, ja. Hei, hei, og takk for... Jeg har nå hørt alt dere har snakket om. Ja. Og takk for et godt samarbeid. Meg og deg, Marte, vi har jo samarbeidet veldig lenge, eller det føles jo lenge nå, for nå er vi på år to. Men jeg kan fortelle litt om meg selv. Ja. Jeg heter Sølvi Fagertveit, og jeg kommer fra Åsane i Bergen, og flyttet til Os, og nå er jo det to kommuner som slår seg sammen, Fusa og Os, så jeg bor på Fusa da. Så nå er jeg blitt Bjørnafjorden kommune. Og jeg er jo litt av den garden som utdannet. Jeg er utdannet sykepleier og utdannet meg i, jeg var ferdig utdannet i 93, så det føles jo evigheter siden jeg ble utdannet. Og jeg er jo veldig preget av denne her, som dere var litt inne på, dette med det medisinsk fokuset på oppgaveorientert medisinsk fokus. Og har jobbet innenfor eldreomsorgen i 20 år, altså vært 10 år på sykehus og 20 år i eldreomsorgen. Og så ble jeg demenskoordinator i 2020, etter jeg hoppet av et sånt lederløp. Jeg tenkte jeg måtte tilbake igjen til faget mitt og tok videreutdanning. Den tok jeg nå litt tidligere, avansert gerontologi, og fikk øynene opp for personsentrert omsorg. Så... det var en sånn kjapp, rask versjon av hvem jeg er. Men jeg har jobbet som demenskoordinator i Bjørnafjorden kommune siden begynnelsen av 2020. Mm. Ja, og så har du i den forbindelse også blitt prosjektansvarlig for Min Memoria. Kan ikke du fortelle oss litt om bakgrunnen til at dere fikk en interesse for Min Memoria, og hvordan behovet dere så? Ja, jeg hadde jo ikke vært så lenge, det å jobbe personsentrert, den kom jo etter å leve hele livet, og den reformen kom, og vi lærte om det når jeg tok videreutdanning i avansert gerontologi, og viktigheten av å snu fokuset vårt fra
dette med at vi skal jobbe raskt, og vi har det effektivt, og vi skal på en måte løse oppgaven i løpet av en hverdag. Og når jeg kom inn i demens som, altså som demenskoordinator, så hadde jeg ikke jobbet så lenge før jeg ble kontaktet av to fantastiske mennesker som jobber i velferdsteknologiteamet den gangen i Bjørnafjorden kommune. Og de sa, vi blir bombardert av ulike velferdsteknologiske løsninger, men det er en som skiller seg litt ut, og det er min Memoria. Eller Memoria da, men da var jo da liksom konseptet min Memoria. Og de er blitt prøvd ut i flere kommuner, og hva synes du om dette, Sølvi? Og det var liksom starten, og det tok jo ikke lang tid for meg, og jeg tente på ideen om å ville finne ut mer. Mm. Så, og dette også konseptet med at man skal gjøre det enkelt og få frem livshistorien på en enkel og god og lett forståelig for de som skal bruke det. Det var vel suksesskriteriene for at vi var mer nysgjerrige. Mm. Ja, og så gikk dere da i 2020 midt under korona og det som var i gang med en pilot på 10 hjemmeboende brukere som er brukere av demensomsorgen. Hva var målet der? Nei, altså jeg må jo si at når jeg jobbet som demenskoordinator og jeg tente på ideen og så gevinsten at dette her må vi prøve ut, så var jo min utfordring litt den gangen at jeg ønsket jo å bruke dette med at livshistorien var lett tilgjengelig fra dag 1. Pårørende fikk være med å påvirke hvordan livshistorien skulle bli presentert for ansatte i tjenestene. Jeg hadde jo med pasienter som var hjemmeboende. Målsettingen var jo at de skulle bo hjemme i egen bolig så lenge som mulig. De 10 brukerne vi valgte ut, de brukte ulike tjenester i kommunen. Mm. Og det var en gevinst for pårørende og brukeren at når den på en måte var på ett dag, vi hadde jo pasienter som var på dagsenter, de hadde demensarbeidslag, de var på rullering. En pasient var på 2 ulike dagsenter, en inn på Tuno og et vanlig dagsenter. Og jeg så jo for meg utfordringene for pårørende, pasienter og ansatte, og jeg skal gjenfortelle hele tiden for alle hvem denne brukeren er. Mm. Så fikk vi liksom en trygghet i at den livshistorien, den fulgte brukeren sømløst. Og den var laget fra dag 1, og vi var trygge på at alle ansatte som var, hadde med denne brukeren å gjøre, visste om denne brukeren og så mennesket bak sykdommen. Mm. Og det var jo en del av de gevinstene vi så. Og så kan du fortelle litt om den gevinsten den kommunikasjonsbiten har hatt for eksempel de som bruker dagsenter? Ja, det var jo helt kjempebra, og det fikk jo så mye tilbakemeldinger fra pårørende om også. For den kommunikasjonsbiten, en ting er jo at de ansatte og de som har med brukere å gjøre kunne på en måte lese seg opp og hadde gode samtale ting, altså på en måte ble styrt på at samtalen var, det var så lett å holde samtalen i gang. Og så har jeg lyst til å nevne at vi har en tendens i helsevesenet å tenke hva den andre vil like å gjøre på. Vi på en måte tror at det og det vil være en kjekk aktivitet og planlegge aktiviteter utifra noe som vi tenker at det vil være kjekt. Men det at tjenestene nå tilpasser aktivitetene utifra beboerne eller brukerne sine interesser, det var jo kjempebra for de ulike dagsentrene og demensarbeidslag og de som hadde med brukerne å gjøre. Og så er det den kommunikasjonsbiten med at når de gjerne skrev noen ord eller tok et bilde av dagens aktivitet, så har gjerne brukerne ikke mulighet til å gjenfortelle hva de har vært med på i løpet av en dag. Og det at de da kan komme hjem og pårørende kan ta opp troen og se at de har vært med på noe kjekt,
Og når, kanskje når en fra demensarbeidslaget kommer for å hjelpe vedkommende med stell om kvelden eller skal noe, så ser de faktisk hva vedkommende har vært med på, og det gir en trygghet for brukeren at, at det gir gjenkjenning, og det er noe som ser meg. Så, ja. Og så i 2021 så søkte du om midler til utvidelse, og ja. Det fikk jeg kjøpte på, jeg. Ja. Jeg kan bare få et nei. Fordi... midler til 60 lisenser, 20 ute og 40 inne. Kjørte på med, med... Jeg tenkte, vet du hva, jeg bare kjører på. Det var så vellykket med de 10 første. Og vi så at det var så lett å bruke, lett å gi opplæring, vi fikk god respons fra pårørende, fikk gode tilbakemeldinger på, vi tok jo halv evaluering og sluttevaluering, og det, det ga en sånn pågangsmot at vi kjørte på. Og da tok jeg to avdelinger. Tanken min var jo at jeg valgte to avdelinger som hadde rulleringspasienter fra, de som, fra noen av de som hadde de 10 første lisensene. Så de kjente litt til konseptet fra før og var litt nysgjerrig. Og så fikk jeg jo litt sånn gode ildsjeler. Det er litt sånn suksesskriterier å finne noen gode ildsjeler som har. For det er lett, og det merker jeg den dag i dag, at det er lett å si at jeg har det så travelt og har ikke tid. Men de som på en måte får litt kjennskap til konseptet, de ser jo det at det kan være tidsbesparende. Nummer en så er historien og livshistorien, den er liksom litt på plass, og vi pårørende blir trygge på at den historien som er der og er tilgjengelig, den er ekte og god og viktig for den det gjelder. Og så er det noe med at vi på en måte, da er historien laget, og og vi ser, og ansatte sier jo, herlighet, dette skulle jo alle hatt. Hvorfor har vi hatt dette før? Så det er noe med at det gikk veldig bra. Det fikk veldig motivasjon til å fortsette med de nye lisensene. Og, ja. Og så har jo, dere er jo veldig nytenkende og involverende, sånn at det er jo ikke bare, i dag er det jo sykehjemme med, det ble jo ikke bare de to avdelingene, det har jo blitt alle. Altså, vet du hva, vi endte jo opp med at, vi, og det er jo litt viktig å få frem, at det skal ikke være nødvendigvis 20 ute og 40 inne, det er de som på en måte har glede ut av det, og de som føles meningsfullt for. Og jeg ser jo at der er jo ikke hvor mange avdelinger vi ser med nå. Der er 1, 2, 3, 4, 5, jeg tror vi har 6 avdelinger inne på to ulike sykehjem. Og så har vi jo disse dagsentrene i tillegg. Og, så det er mange som henger seg på. Ja, og så har dere jo også involvert Os videregående skole, sånn at dere tenker elevene skal kunne min memoria før de både kommer ut i praksis, men også ikke minst ut i jobb. Ja, det er jo noe med å lære dem om reminiscens, og lære dem om livshistorie, og lære dem om personsentrert omsorg. Så jeg var jo inne og underviste i 2 timer, og det var jo veldig kjekt. Men jeg tenkte jo også at de kunne være en ekstra ressurs når de er i praksis. Også at elevene føler at de er litt meningsfulle, at de kan lære. Så de lærte seg å lage litt profiler i, når jeg var og underviste de. Og så kunne de også være en ressurs i dette her med når man på en måte skal få det til å fungere i praksis. Da. Ja, så, Og dette har jo vært... For oss er jo implementering det jo viktig, og der har jo dere, dere forstår jo virkelig viktigheten av det, at man må se, når man går i gang med noe nytt, at det tar tid, og man må bruke tid i starten. Og det mener jo jeg at har gitt den gevinsten av at dere er blitt veldig selvstendige. Og så har jo deres både involvering av å tenke bredt, men samtidig målrettet,
vært med på at dere vant jo huskeprisen til aldring og helse for det mest demensvennlige tiltaket, eller noe sånt. Innovative løsninger, altså PIR-løsninger, ja, det er vel kanskje både demensvennlig og i forhold til leve hele livet, og dette med å jobbe personsentrert, ja. Og så bruker hva det heter så fint, innovative og gode praktiske papirløsninger. Ja. Ja. Mm. Men du, Sølvi, jeg tenkte, vi har jo hatt ute en spørreundersøkelse i forkant av dette webinaret for å høre litt hvordan praksisen er. Og så har vi fått i overkant av 30 svar, men det er vel ikke alle jeg har med her, men jeg tenkte vi kunne diskutere litt rundt noen av svarene. For klokka går litt ifra oss, og jeg tror vi kommer litt inn på det dere har gjort underveis. Men det første, det viser jo, bare så det er sagt, at cirka alle kartlegger jo livshistorien i dag, av de det er aktuelt å kartlegge det for. Og så vises det at mange fortsatt gjør det på papirskjema. Noen har begynt å bruke samtaleguiden, og så er det noen kombinasjoner. Og så ser vi at det er blitt ganske vanlig nå å lagre livshistorien i journal. Det tror jeg ikke vi hadde fått de samme svarene på hvis det hadde vært bare for et par år siden. Livsglede foreldre har blant annet vært veldig på for å få det inn i journal. Men der ser vi jo at den ikke nødvendigvis blir så tilgjengelig. Men så synes jo jeg i min memoriaperspektiv at denne er litt interessant. Om man har rutiner for å oppdatere livshistorien etter den er kartlagt. Og hvor det kommer da fram at det er en overvekt av enten nei eller vet ikke. Og hva tenkte du om det, Solve? Ja, jeg kjenner meg jo litt igjen da, fordi at jeg merket jo selv, nå har jo jeg vært leder i 20 år, og hatt lederansvar, og jeg merket jo selv at det var forferdelig vanskelig med både å oppdatere livshistorien etter at den var kartlagt, og så var den der min livshistorie, som på en måte vi har i papirform, den havna gjerne i en perm. Folk visste om det, men den ble ikke brukt, den ble ikke oppdatert. Når ny informasjon kom til, vi blir bedre kjent med vedkommende og familien, så blir det kanskje en eller to som eier litt av den informasjonen, men vi klarer ikke å videreformidle det. Og den kjenner jeg veldig på, og som leder, og dette på en måte få de ansatte til å gå litt inn i seg selv, på hvordan de selv finner og kan og vet, det er alle enige om, og jeg vet jo, kjenner jo selv at ansatte har et stort hjerte for å gjøre en god jobb, men de får ikke det helt til i praksis. Det blir for tungvint, og det er jo derfor jeg synes den memoria, det er så enkelt å lese seg opp. Og jeg tenker, hvis jeg er 90 år og ligger i en seng og kommer inn en 18 år gammel jente som skal hjelpe meg om morgenen, og på en måte ikke har noen relasjoner til meg, så vil jo jeg også bli liggende under den dyn og har ikke lyst til å være med ut på badet hvis ikke noen gir et eller annet tillitsskapende samt et eller annet som gjør at vedkommende ser meg. Og så det er et eller annet med at det er for tungvint sånn som det er i dag, og jeg ser det blir, selv om vi ønsker det, så, og det med den begravelsen, det kjenner meg litt igjen i at jeg har tenkt noen ganger at dette burde vi visst. Så det blir ikke nok brukt. Mm. Og så er det jo også noe med at spesielt ved en demensdiagnose, så kan jo ting endre seg. Det som har vært viktig og interessant, er kanskje ikke det som er viktig og interessant lengre utover i sykdomsforløpet. Og det er kanskje en av grunnene til at jeg synes dette er en interessant
et interessant svar. Et annet interessant svar synes jeg jo er, det skal sies at når vi spør om ja, nei eller vet, eller ja, ja eller nei, så er det jo litt sånn, det kan være at man har svart, ja. Ja. At det ikke er lett å svare, rett og slett. Men om man har lest livshistorien til alle beboerne, og det er jo litt av det du egentlig har nevnt allerede, det med hvor gode rutiner har man på å synliggjøre den. Fordi her er det jo veldig mange som ikke har lest livshistorien til alle. Og det kan jo være mange grunner. Kanskje man tenker at vi har ikke livshistorien til alle, men det er noe å ta med seg til ettertanke. Så vil jeg bare nevne også at ansatte må også se gevinsten av å kunne livshistorien, og hva, hvis man har det travelt, eller et menneske er redd, eller får, skjønner ikke hvorfor de er her, eller mister seg selv på grunn av en demensdiagnose, så kan man på en måte hente det inn igjen, man kan avlede, man kan på en måte gjøre det trygg, ved at man snakker om ting som gir gjenkjennelse, og den, det er faktisk, og jeg har opplevd det selv, et menneske som er usikker og ikke kjenner deg, og så kommer du frem og bruker kjente bilder og kjente historier, så får de blir nysgjerrig på hvem du er, de blir nysgjerrig på å fortsette å snakke med deg, de glemmer gjerne hvorfor de er redde, og så får de på en måte tankene over på noe godt og trygt. Så det er et veldig fint hjelpemiddel og verktøy i hverdagen. Vi skal ta kjapt den her, bare så den er vist, for den synes jeg også er interessant, at det er såpass lite tydelig i hvert fall at nyansatte og vikarer skal ha kjennskap til livshistorien, for da tenker jeg sånn, her kan man effektivisere ting med å ha kjennskap til livshistorien. Og møte, nettopp som du sier da, at man går i møte med hun 90 år gamle dama, med å vise at man kjenner, og så kommer man kjappere i gang. Helt til slutt, før vi skal takke for oss, så vil jeg bare vise dere dette med pårørende, da. Fordi noe av det vi hører mest fra ansatte er pårørende engasjement, at det er vanskelig å få det ordentlig opp og gå. Men i undersøkelsen vår så forteller dere at dere opplever at pårørende er engasjert i å dele opplysninger til livshistorien. Man opplever at de er interessert i å vite hva som skjer i hverdagen. Det har man jo ikke nødvendigvis muligheten til ved et papirskjema, men det viser et klart behov for min memoria. Sånn at det jeg sitter igjen med, som jeg har lyst til å bare ta til slutt, da. Klarer vi å formidle godt nok både til ansatte og pårørende hvorfor er livshistorien viktig? Er det budskapet tydelig nok? Har vi nok kompetanse ute for at den blir brukt godt nok? Utifra undersøkelsen så vises det også at de fleste sier de bruker livshistorien i det daglige. Men jeg tror likevel at budskapet ute er å rekruttere nyansatte og vikarer til at de også skal lese livshistorien. Ikke bare de som er der når den blir hentet inn, men få den praktiske bruken og opp og gå. Det var det vi hadde i dag. Nå er vi 2 minutter over tida. Men tusen, tusen takk, Sølve, for både at du har fortalt, men også har vært med på diskusjonen. Og så vil jeg takke Lise og Johanne for deres bidrag, og tusen takk til alle som har hørt på.